Jeg vokste opp på Rjukan. Der kom julestemningen av seg selv. Det var sne, og det var kaldt. Julen ble grundig forberedt, og det ble pyntet vakkert. Maten var god, og så vidt jeg husker var pakkene mange. Så det var jo noe vi gledet oss til hele året, og vi gledet oss storlig da julen omsider kom. Hva husker biskopen best fra barndommens jul? Det jeg husker aller best, og som nok gjorde dypest inntrykk på meg, var gudstjenestene i Rjukan kirke, som før den brant i 1965 var en veldig vakker kirke, rikt utstyrt. De hadde pene paramenter, det var pyntet vakkert. Vi hadde en sogneprest en gang som også sang vakkert og prekte godt. Dette har satt dype spor. Hva griper det med julehøytiden? Det er at Gud kommer til oss som et menneske. Vi er skapt i hans bilde, og han minner oss på det ganske kraftig, både i julens evangelium og i evangeliet for øvrig. Han er kommet for å føre oss til Gud, og vi kalles til å svare positivt når han ber oss gjøre sine gjerninger. Nå, det ville jo være fryktelig trist hvis vi ikke pyntet til jul, og hvis vi ikke kjøpte noe. Det kan jo selvfølgelig ta overhånd, men jeg tror de fleste er i stand til å kontrollere sine innkjøpsimpulser. Julen 2018 feirer vi mot slutten av hellighetens år. Hva er biskopens budskap til de troende på denne bakgrunnen? Mitt budskap er ganske enkelt. Vi skal gjøre de samme gjerninger som Jesus gjorde. Vi er i stand til det. Vi kan alle ha omsorg for dem som er svakere enn oss selv. Vi kan alle avse noe til dem som sulter eller lever i stor nød. Da er det min store glede å ønske dere alle en velsignet og gledelig jul. Jeg vil be for alle våre prester, ordensfolk, troende ved alteret denne julen. Jeg vil be ganske særlig for dem som ikke gleder seg til jul, og som har det vanskelig.